Hvordan sov du? Registrer søvnen din fra I går natt. Du, det skal du bare ta rennet fort og drit I. Herregud. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Aylars videoblogg. I snakkende stund så klokka 06.56. Jeg har logget I senga I, ja, si 3-4 timer, og jeg ikke uthvilt. Jeg bestemte meg for at jeg skulle reise med, gå med en tur på badet, gjøre litt håndarbeid der, for jeg har hørt at det skal vi snakke hjelp. Og så, nå jeg bestemt meg for at jeg skal prøve å legge meg igjen. Har egentlig det siste døgnet kjent at jeg har litt sånn, har hatt litt hodepine. Nå håper ikke jeg snakker veldig høyt sånn at det vekker, eller det driter egentlig. For at, jeg skal ikke si at dem med leios så veldig flink til å ikke lage alt for mye lyder selv. På visse tider, døgnet. Ja, det søndag, klokka snart 7, ja. Jeg har ikke fått sove. Repetisjon det viktige. Tusen takk, alt. Hvorfor får jeg ikke sove? Hvorfor har jeg ikke fått sove de siste 4 timene? Like før jeg la meg, så skrev jeg på en filmemeldelse, og da blir, når jeg blogger, så blir jo hjernen min ganske aktiv. Jeg skal liksom prøve å finne det rette ordet. Rette ordet. Vil at ting skal bli så bra som mulig. Og så, ja. Hadde ikke forklart. Nå klarer jeg tydeligvis å snakke hele tatt. Og jeg har forresten ørepropper I ørene, så hvis det altså. Ja, jeg har alltid ikke klart å slått av hjernen etter at jeg skrev den filmemeldelsen som på skjelve, den norske filmen skjelve. Jeg tror jeg bare skal prøve å få meg I seng igjen, ja. Jeg ikke full, jeg ikke drukket alkohol. Jo, det jeg forresten. Så snakkes. Ja. Kanskje. Aldri igjen. Yes, da har jeg omsider beklaget for at bildet blir veldig rødt nå. Men da har jeg omsider klokka 10:10. Jeg kan sikkert ta ut når jeg hører proppen nå. Og jeg har fått sovet litt. Jeg har ikke drømt at Hasse Hope har likt når jeg har lagt ut på Facebook. Så det litt sånn, sier litt hvor overfladisk jeg I sosiale medier. Og så det en ganske rar drøm, fordi at det en drøm jeg allerede har fått oppfylt. Ikke først skritt, men Hasse Hope har allerede likt noe jeg har lagt ut på Facebook. I høst, faktisk. Men ja, nok om det. Natta har vært helt ok. Fortsatt ikke helt våken, sånn. Men da skal jeg. Ja, nå lurer jeg på om jeg skal fortsette å lese litt I denne boka mi. Som jeg på snart fullført. Ja, ikke akkurat den videoen jeg filmer mest best lys, ser jeg, men ok. Eller om jeg skal bare stå opp og få sett over den filmanmeldelsen til selve, som jeg skrev I natt, fordi at, ja. Jeg skal ikke sove mer I hvert fall, for da fucker jeg til døgnrytmen enda mer, og det bare dumt for at jeg får besøk av mamma I morgen, og så skal jeg terapeuten på fredagen, og da det greit at jeg har en døgnrytme. For en gang skyld. For første gang I livet, jeg sier. Yes, men da skal ikke jeg
bruke opp tiden deres noe mer i dag. Not... Jo, det skal jeg forresten gjøre. Men ikke, ikke med denne videoen her. Da det i hvert fall over og ut fra meg og min gode kanin. Ja. Jeg skal vakte nå. I hvert fall på en eller annen måte. Få med litt vann. Har dere lyst til å se flere veldig sånne herlige videoer? For jeg rett og slett egentlig ikke i stand til å lage videoer. Så gi thumbs up. Og så, jeg gidder ikke å ta den her salva med nå. Snakkes. Det er gorgeous, var det jeg skulle si. Tusen takk.